Hallo, hallo alle sammen, Operation Vikings her. Vi er tilbake. Vi er tilbake med ny adventure, nei, ikke ny adventure map. Samme adventure map, med ny episode. Av Back to Hell, Revenge Hero Brian. Og det er Kevin her, fordi jeg ikke er Bent, og Mikkel igjen. Fordi jeg fortsatt ikke er Bent. Bent kom da på senga. Oi, sorry, det var ikke meningen å ødelegge senga. Sånn, sengen står der. På grunn av ikke de to. Men nå har vi finnet ut litt da. At jeg tror vi skal kaste den tingen her. Ja. Inni her. Og så kommer vi videre. Kast den. Halleluja! Okay. Skjedde det noe? Skjedde det noe? Ikke som jeg ser. Jo! Nei, jo! Nei. Du. Skuffelse. Det er sikker på ting. Kanskje vi må bare hoppe gjennom her? Prøv å løpe. Det er bare kjent! Ok, that worked. Hva skal den da? Jeg vet ikke. Det må være... Må være et eller annet her. Kunne vi ta og ødelegge noen blocks? Eller ingen blocks? Vi kan ødelegge melons. Hva skjer det under melonene her? Gjør den her nå. Nei, det får den ikke gjort. Ok, ikke noe der. Mikkel! Ja? Kom hit. Det står et skilt her. Vi skal denne veien, kan jeg tro. Before we leave, we should search. Ikke sant? Hæ? Da må vi tilbake, da. Nei, vi skal search her. Ja, men vi har searchet gjennom hele her. Ok, da får vi liv. Ok, vi tilbake da. Vi prøver å gå opp her. Og her var det chest. Med to diamonds. Det er da. Jeg tror diamonds er poeng på en måte eller noe sånt. No shit, Bent. Ja, det er det. Jeg er ikke en klok. Skal vi bade først? Skal vi ta et bad? Vi tar et fjellbad. Ok. Vi tar litt rafting. Og jeg får med en ny mic på mandag. Det får Mikkel også. Yeah. Og da får vi bedre mic. Og holy snaps, husker dere den her? Ja, den er åpen. Den er den åpen. Åh! We have to avenge Herobrine. Let's search him. Ja! Ja, folkens, vi hopper gjennom flammer og lava. Det gjør vi sammen! Ja. Jeg tror det er noe her oppe, kanskje. Jeg fant noe. Ok, ingen chest. Hvor da? Ok, jeg kom utenfor mappen med å hoppe i hull! Å nei! Det er fullt av slime til. Tepe tilbake. Du må tepe for meg, for det er en slimekamp. Robin klaget på at vi tok tepe, men det er lov. Robin, det er lov. Screw you. Hello guys, my name is Richard. I'll help you guys defeating Herobrine. See you soon! Ok! Chart! Du var litt bra til han som sto sånn inn i veggen. Hello guys, I'm rich! Oi, jeg har ikke på tech-shipacken her. Søren, det er sånt det. Ok, jeg bare går ut og... Kevin må blede av deg! Nei! Bent, vi må finne han! Vi må finne han! Kjære! Hallo! Å, der feir han. Han døde! Han døde! Skulle ikke trepe han. Nei, du, han forsvant, for vi skulle se han snart. Ok, Ok. Å, her er sånn shit. Det her er bare skummelt, jeg kan ikke miste alle tingene nå. Se, ja, men vi har med putt alle itemsa inn i der. Å. Så, sove litt. Checkpoint. Sett alt inn. Ok, så legger dere og sov. Jeg har gjort det. Og Kevin, du burde huske på å ta av deg chestplaten. Og det burde Bent også. Ja. Nei! Jeg klarte det, gutt. Ferdig allerede? Hva er dette? Det er diamond her. Bent, du har ikke tatt hele vel? Nei. Nei, men du må... En av dere må tepe hit. En av dere må tepe hit. Det er bra. Dø! Sånn. En av dere må... Ja. Du, seriøst. Vi må ta denne her diamonden i den der. Og ikke bli der. Skal jeg ta tepe? Jeg trenger ikke enda. Se. Da, jeg må tepe til deg. Vet da. Tepe it. Ok, hvordan... Nei! Nei! Satan!
Her er en diamond. Hopp. Kyllingen min! Holy snaps. Ok, nå så jeg det også. Stakkars. Diamond, da tenk om jeg dør. Da har vi skrudd. Nei! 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 Du, nå er det min tur. Mikkel! Yes! Nei! Nei! Åh, herregud. Nå hopper jeg. Pass deg! Pass deg! Ikke gjør det enda, ikke gjør det enda. Mikkel, dette er dum skyld. Jeg kunne vært ferdig med dette for lenge siden. Nei! What? Nei! Nei! Ta han! Nei, vent! Vent! Nei! Nei, vi er alle dør! Vent da, det her går helt til søren. Du, kom igjen! Da! Ok, alle sammen. Hopp, løp, hopp, hopp! Nei! Nei, nei, nei! Ok, tepe til meg, tepe til meg! Fort, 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 fort! Ok. Det hjelper ikke mye! Stå rolig. Nei! Nei! Ikke dø, nei. Nei, Ben, hvorfor var du her? Hvorfor er jeg? Nei. Nei, Ben, åh. Du er shit. Vi har... Nei! Holy snaps. Du, jeg var over. Hvordan er det jeg blir hittet når jeg ikke detter ned en gang? Det vet jeg ikke. Jeg blir over noen ganger. Jeg tror det er sånn flammesprutte, ja. Ok, vi feiler litt. Åh, her da, Kevin. Din oppgave, ikke feiler jeg nå. Nei! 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 Hvorfor klarer vi ikke det her? Jeg vet ikke. Jeg tror det her blir sånn fast forward bit. Nei! Åh, nei, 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 jeg hoppet for langt, jeg hoppet forbi! Jeg dør. Åh. Jeg dør nå. Ok, nå skal jeg ta alltid ett løp. Kom igjen, tepe, nei! Åh. Yes, nå skal jeg gjøre. Jeg klarte å dette ut det her. Nei, åh. Nei, klarer du ikke. Nå er jeg over. Jeg er over. Er du over, Bent? Hello, guys! Ja. Yes, jeg er det. Nei, løp hvor vi skal. Wow! Jeg visste. Å nei, det skulle bli. Ok, vet du, vi må passe på at en blir igjen her, og jeg der var jeg. Jeg også. Ok, vi må passe på at ikke alle forlater det stedet her samtidig. Ja. Ok, I'll go first. Skal vi sær, hvordan skal vi klare å komme oss til den der? Vent litt. Åh. Vent, tepe meg, tepe meg, tepe, tepe, tepe. Ok. Nei. Åh. Lykke. Hvis vi ikke blir. Nå skal jeg prøve. Ok. Bare noen må stå her. Ben, skal du eller jeg bli igjen? Jeg skal prøve det, jeg skal prøve. Nei, det går ikke. Ok, bare vent litt. Skal vi se. Nei. Jeg fant det. Ja, det gikk. Jeg fant ut. Helsing, så går det. Det står det. Nei, og så hopper jeg ikke. Ok. Det vil bli der. Nei, åh. Vet du hva, ok, ikke prøv å løpe og hoppe mens du brenner, for da bare blir du slått ned. Hvorfor tenkte du ikke på å gå dit? Du, kom igjen, jeg brenner nå. Au, vet du hva, folkens? Jeg kom meg hit. Jeg vet ikke å brenne deg, sånn plutselig bare helt random. Ser du det? Ok, og så en av dere TP'er til meg. Jeg kan gjøre det nå. Nei. Ja, nå er det for sent. Nei, åh, takk. Ok, Kevin. Skal du, du kan prøve å bli med deg. Ok, vet du hva. Ok. Tappe, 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 tappe,
Ja, men jeg overlevde. Nei! Hvordan skjedde det der? Jeg begynte plutselig å legge. Ok, hallo, tepe til meg. Ok, men det er sånn creeper rett bak deg. Ja, hvorfor skjedde det der? Ser du den? Ja. Ok, pass deg. Det er der.